Velkommen til logistikkansvarlig i Helse Midt-Norge, Jon Olav Vattø og Geir Atle Tømrås fra Geodata. God dag. Navnet mitt Jon Olav Vattø og jobber i Helse Midt-Norge som logistikkansvarlig der. Og da det, når jeg sier Midt-Norge, så det region St. Olav Hospital. Det Helse Nord-Trøndelag og det Helse Møre og Romsdal. Som relativt sett en stor ambulansetjeneste i Midt-Norge. Vi har omtrent 140 ambulanser, og vi har ca. 1000 ansatte tilknyttet vår tjeneste. Når vi prater om ambulansetjeneste, så det den gule bilen, den såkalte sykebilen, som de fleste har et forhold til. Og det handler jo i bunn og grunn om å bringe kompetent personell ut til skadestedet, for å så gjøre behandlinger på enten akutt syke eller skadde pasienter, drive behandling underveis og levere dem til riktig destinasjon. Så vi er en relativt stor logistikkaktivitet i det store bildet. For å gjøre de oppgavene her, så har vi tre typer ambulanse. Vi har en hvit ambulanse som går under kategori syktransport. De tar de enkleste og lette oppdragene der det ikke er behandling underveis. Vi har den akutte ambulansen som de fleste har et forhold til. Og det er også intensiv ambulanse for de mest alvorlige tilfellene. Vår oppgave som vi ga til Geodata, det var å se litt inn i glasskula og kunne si noe om hvor mange oppdrag forventet vi at regionen vår vil få i fremtiden. Og da var det året 2030 vi så for oss, som er rett og slett bare 12 år frem i tid. Det neste da var, stasjonene vi har i dag riktig plassert for å møte den fremtidige oppdragsmengden vi kommer til? Alle nødetatene i dag, rettelse alle AMK-sentralene i dag, de bruker medisinsk indeks. Og der har man tre forskjellige kjørekoder på hendelser når noen ringer 113. Vi har den røde, akutte hendelsen der det er tidskritisk. Og så har vi den gule der det haster, og den grønne som er mer planlagt behandling i transportoppdrag. Og her ser vi oppdragsmengden til Midt-Norge fra 2005 til og med 2017. Og den viser at det har nesten vært en fordobling på 12 år. Og i det prosjektet her, så var jo litt av det vi ønsket å se, var å finne hva faktorer som påvirket oppdragsveksten, og hvor vil dette her ende. Og den første den er jo ganske åpenbar. Vi blir flere. Men takta vi blir flere i, den er stigende. Fra 1980 til 2012 så gikk det 32 år, og vi steg med 1 million. Og vi ser fra 2012 til 2030 så stiger vi med nytt 11 million, men nå går det bare 18 år. Så takta, den er stigende. Og så kommer dagens glad nyhet. Vi lever lenger. Og det er jo veldig positivt. Og pasienter som er kronisk syke med sammensatte komplekse sykdommer, de også lever lenger. Og det her betyr for ambulansetjenesten at, for å forklare den modellen dere ser nå, den modellen som er nederst i den vinduet her, går litt ut siden, så ikke går større veien, den viser da frekvensen per oppdrag, per alder. Så her er 0-åringen, og her er 100-åringen. Og her ser dere brukergruppa vår, gjennomsnittet er 64 år, men det aller største brukergruppa av ambulansetjeneste, det er over 64 år. Ved hjelp av det prosjektet her, så ble det brukt data fra SSB, og vi ser at den i Midt-Norge så er den aldersgruppa som er fra 75 til 84, den skal øke med 74%. Og når vi ser at det her er dem som bruker ambulansetjenester mest, så legger det veldig føringer på oss. Og dagens andre glad nyhet, det gjelder ikke bare Midt-Norge, det gjelder hele Norge. Og tabellen her viser at befolkning over 67 år i 2015, hvor prosentdel av dem bor i landet. Og så ser vi også 15 år senere hvor dette endrer seg.
Så det er positivt. Men igjen, det legger større press på ambulansetjenesten. Sentralisering av legevakt, det har sine utfordringer, men selvfølgelig det gir kompetanse samlet til sterkere enheter med kanskje et bedre tilbud. Men utfordringene for distrikt- og ambulansetjenesten, det er at den legen som tidligere var i lokalsamfunnet og behandlet pasientene ute, han er jo nå borte. Så ambulansetjenesten er på en måte blitt litt ufrivillig tatt legens rolle ute. Og hver gang vi skal til en legekonsultasjon med en pasient fra distriktet, ikke byen, men fra distriktet, så betyr det at vi må kanskje kjøre 6-7-8 mil for en enkel legekonsultasjon. Og det her er utfordrende, fordi du mister en akuttressurs i nærmiljøet. For å få et lite bilde på det, så hadde vi før sykebesøk av legen, og i 1995 så ble utført ca. 700 000 sykebesøk i Norge. Det dotter ned til 60 000 i 2015, så det sier litt om hvordan utviklingen går fra desentralisert til en sentralisering av den funksjonen. Den siste, eller ikke siste, men den neste siste, det er befolkning og holdninger. Våre holdninger, den endrer seg, og det ser vi har endret seg over tid. Dette her er for trøndere. Er det noen trøndere her i salen i dag? Noen bak her, så bra. Det dere ser nå, det er data fra Trondheim, fra St. Olav, i tidsperioden 2002. Og der er kun akutte oppdrag. Og det vi ser, fra 2002 så ser fordelingen i alder slik ut. Det var ganske, fra en leveår 0 til 5 ser jeg noe akutt oppdrag, så detter det ned og ligger flatt til du nærmer deg 50-60 år, da begynte den å stige. Det var i 2002. I 2016 så ser det slik ut. Og det kan selvfølgelig være fordi vi får større krav til hva samfunnet skal bidra med. Det kan være som følge av kampanjer som blant annet helsedirektoratet lanserer, Smile, prate, løfte, alle har sett den. Og det her er jo en ønsket retning. Men alle disse her faktorene påvirker jo ambulansetjenesten igjen, og det vi er avhengig av, alle hver som sitter i salen her, den dagen vi blir akutt syk, så vil vi ha en ressurs til oss så fort som mulig. Og det her legger et press på oss. Den siste, det er jo da spesialisering og funksjonsfordeling mellom sykehusene. Vi har ikke råd til å ha akuttfunksjoner på alle sykehus, lokalt eller sentralt i hele landet. Du må spesialisere. Og noen blir flinkere og flinkere i diverse profesjoner. Og det igjen legger føringer for at det blir flere transporter mellom sykehusene seg imellom. Så alt dette samlet gjør at vi har en sterk økning i oppdrag per tusen innbygger, som vil bare stige og stige. Og med hjelp av geodata så har vi funnet frem til at det blir 165 000 oppdrag i 2030. Og det er nesten en fordobling fra det vi hadde i fjor. Og for å kunne da tilby en forsvarlig akuttmedisinsk hjelp, så er vi helt nødt til å analysere ambulansestrukturen med sikte på å forbedre responstida og ressurstilgjengeligheten vår. Og for å lage noen kjøreregler, responstid, det måles i dag på to forskjellige måter. Og det høres kanskje litt rart ut. Er ikke et liv like mye verdt i byen som på distriktet? Og så er det selvfølgelig jo, det er like mye verdt. Men det går ikke å ha noen ambulanse i hver krik og krok i Norge. Derfor har vi i dag i by og tettsted, der det bor over 10 000 innbyggere sammenhengende, så har vi et krav at jeg skal ha en ambulanse der innen 12 minutter i 90% av tilfellene. I distriktet så er det tallet 25% i 90% av tilfellene. Det er den ene kjøreregelen, og når vi begynte å kjøre analyse og lage til, så fant vi ut at ambulansene ble da allokert, for eksempel midt mellom to tettsted, med 15 minutter kjøretid til hvert av stedet. Helt rettferdig. Og da får vi et lite dilemma, for kobler vi til litt medisinsk kompetanse oppi dette, så vet vi at overlevelse ved hjertestans, respirasjonsstans, hjerneslag eller andre traume, åpenbare ting som kan true livsviktige funksjoner, så er det et tidsvindu der vi har mulighet til å hjelpe.
Og per minutt som går, så detter det mellom 15-10%. Den detter nedover. Og det vil si at plasserer vi ambulansen midt mellom to tettsteder for å være helt rettferdig, så redder vi faktisk færre. Og det er jo ikke ønsket retning. Vi ønsker å reddes mest mulig, og da må vi nødt til å bygge inn en vekting som gjør at ambulansene trekker mot de tettsteder der det bor flest mennesker. For nettopp å kunne redde flest mulig liv. Men allikevel tilfredsstille de anbefalingene som dere så på det forrige bildet. Vær så god. Takk. Den type oppdrag som det her er et type oppdrag som er veldig spennende for to gistnerde, som meg selv og Ola Kavli i G-Data. Så vi kastet oss over det her. Vi har jobbet, altså vi var veldig klar over vår rolle. Vi skulle være rådgivere på det GIS-tekniske, det GIS-metoden, mens Helse Midt-Norge skulle ta de helsemessige og økonomiske og praktiske vurderingene underveis. Og vi har ikke murt oss inne på et kontor i Sveigårdsgate og kommet med en fasit med to streker under. Vi har hele tiden vært i kontinuerlig dialog med Jon Ola og Helse Midt-Norge. Så det vi har levert er et objektivt grunnlag som Helse Midt-Norge kan jobbe videre med. Der. Nå skal jeg gå kort gjennom datagrunnlag, metode og automatisering på 4 minutter. Det var ganske åpenbart at utifra problemstillingen så ville oppdragsloggen gi oss et veldig godt bilde av praksis og behov frem til nå. Og som Jon Ola har vist, så vil jo etterspørselen variere etter aldersgruppe. Så det vi gjorde var å lage en etterspørselsindeks basert på aldersgruppe. Og så sitter geodata på et rutenett med demografidata i sitt datavarehus. Og de punktene da plassert der det bor og jobber folk. Og nettopp på de plassene er jo potensielle hentesteder for en pasient. Så det vi gjorde, vi brukte framskrivingsdata fra SSB og denne etterspørselsindeksen, og kalkulerte da inn en tenkt antall hendelser per punkt, per aldersgruppe. Og da fikk vi et sett med etterspørselspunkt som vi kunne bruke videre i analysen, og som da skulle illustrere behovet i 2030. Og på figuren her så ser dere at det er røde og grønne punkt i et rutenett. De røde er da innenfor tettsteder, de grønne utenfor. Og myndighetskravene er jo sånn at de skal ha en raskere respons på de røde punktene. Og ambulansene skal jo kjøre gjennom et veinett, og da har vi brukt elvei og modifisert noe for ambulanser. Vi har fjernet en del restriksjoner. Vi har lagt inn såkalte beredskapsferger, som er båter som står ved kai og venter på at en ambulanse skal komme. Og vi har kalkulert farten, hastigheten du har lov til å kjøre med, og kalibrert den mot hendelsesloggen. Så som noen av dere har tenkt på kanskje allerede, så er jo det her en sånn location allocation analyse. Det er en velkjent type analyse i GIS, og som har et solid matematisk og teoretisk fundament. Så problemstillingen var jo da at gitt et sett med hentepunkt, hvor skal du plassere optimalt de ressursene som skal flytte seg ut til hentepunkt og betjene dem. På figuren her så ser dere et skjermbilde fra ArcGIS Pro. De grønne punktene er hentepunkter fra loggen og fra demografigriddet som jeg viste i sted. Og
Ressursene er jo da der vi skal plassere ambulansestasjonene. Og beste plassering er jo da beste plassering i forhold til hvor ambulansestasjonene skal stå for å kunne rekke ut til flest mulig hentesteder innenfor hentefristen. Og vi har da brukt ArcGIS Pro, som dere skjønner. Vår erfaring med ArcGIS Pro er at det funker robust og raskt. Og det her er utrolig kompliserte ting. Det finnes jo millionvis av kombinasjoner av hentesteder og stasjoner. En sånn type analyse og oppdrag som er kjørt her, så må vi kjøre ting flere ganger. Vi må justere parametre, vurdere resultatene og justere parametrene på nytt. Så vi har da automatisert, laget modeller. Og det som er fint med det, at da er det raskere å bruke, det er enklere å bruke. Du får god dokumentasjon. Du får også en fin måte å forklare hvordan prosessen går. Så det som skal skje nå er at Jon Ola og Helse Midt-Norge skal ta over det her og bruke modellene og kjøre analyse på ulike scenarios. Når det kommer til allokering av helseressurser, sykehus, ambulanser, så er det veldig følelsesbetont. Og det er alltid utfordrende å komme og skal endre for eksempel stasjonsallokering og diverse. Så endelig nå har vi klart å lage en modell for hele Midt-Norge, der det fra Ørsta, Volda, Vanylven til Trondheim, Namsos og Levanger. I det området så er det helt rettferdig fordelt ambulansestasjoner hele veien oppover, basert etter kriteriemodeller. Og det betyr mye, for nå er ikke det noen som sitter og mener. Nå er det datasettet som gir en anbefaling til hvor det skal plasseres. Og den dagens stasjon som vi har i dag, den gir en teoretisk dekning på 95% av befolkningen innenfor responstidsanbefalingene. Etter kjørt ny allokering, så oppnår vi 98%. Men det her er jo ikke eple og eple, men eple og pære vi sammenligner, fordi i kjøring nummer to så er det et mye høyere antall, kall det case eller antall oppdrag. Det bildet her det er kun for å illustrere, og ikke noe mer enn det. Men det viser Ålesunds område og omegn, og stasjonsallokeringer som er der i dag, i rødt. Og det viser da første simulering på hvordan den eventuelt nye strukturen kunne blitt. Dagens plassering i dag, den tilfredsstiller ikke responstidsanbefalingene, fordi siste Aspøy Hessøy, de ligger ikke innenfor de 12 minutter som er tildelt. Men med kjøringen så går man fra 3 til 2 stasjoner, men får allikevel en bedre måloppnåelse. Så det gir oss en mer rettferdig fordeling, og det gir oss muligheten til å planlegge på en helt annen måte. Veien videre for vår del, nå fikk vi en liten demo i sted på hvordan dynamisk plassering eller allokering av ressurser fungerer. Vi har gjort en statisk allokering, men vi vet, og for eksempel Trondheim, som er såpass stor bymiljø igjen, at dynamisk plassering er veien å gå fremover. Vi har pratet mye om hvor mange stasjoner vi skal ha, men i fremtiden så vil det være færre og færre stasjoner i de store byene, og flere enheter på hjul hele tiden som ruller på de strategiske punktene. Og når jeg sier dynamisk plassering, så er jo det en prognose, prediksjon, anvendt i praksis. Og for å bruke litt av våre egne data der, har vi heatmap i Trondheim, på torsdager, nå er det selektert akutte hendelser, torsdag klokka 23. Og da ser vi hvilke områder som er mest berørt. Neste igjen er lørdag klokka 23, og vi ser hvor hen i Trondheim som de vil ha forventet at vi trenger en ambulanse. Og når vi ønsker å predikere, ambulanseoppdrag er jo stokastisk fordelt, det er veldig vanskelig å si, men med store nok datasett, så er jo den store drømmen vår å få til det vi så på den demoen tidligere,
et interaktivt system som fungerer opp imot AMK-sentralene, som vil planlegge og sende ressursene i de områdene vi ikke har god nok dekning. Og det er det vi skal jobbe litt videre med, å ta i bruk verktøyet, og i første omgang så skal vi lage til statiske beredskapspunkt i de store byene der responstiden ikke er god nok, for å se om det her er veien å gå fremover. Så får vi se om det lar seg gjennomføre eller ikke. Men det var innlegget vårt, og da var tiden ute, så jeg har flyttet med å si tusen takk for oss.